president. I pressemeldingen til statsbudsjettet for neste år så skrev regjeringen at den prioriterer matsikkerhet. Og dette ville være en riktig prioritering når krigen i Ukraina og inflasjon skaper både dyrere mat, men også mer sult i verden. Samtidig så ser vi at regjeringen bare plusser på 30 millioner til verdens matvareprogram. Hvordan kan statsråden kalle dette prioritering? Statsråd Tvinnereim. Jeg vil takke representanten Schou for å belyse en av vår tids store utfordringer. Verdens matsikkerhet har blitt svekket hvert eneste år siden 2014. Derfor ble arbeidet for styrket matsikkerhet gjort til en hovedprioritering da vi tiltrådte for vel et år siden. Allerede da var verdens matvarepriser på et rekordhøyt nivå, og så kom krigen i Ukraina og situasjonen ble ytterligere forverret. Regjeringen følger ord med handling og penger. Gjennom tilleggsnummer og RNB har denne regjeringen styrket budsjettet for matsikkerhet i 2022 med i alt 700 millioner kroner. I budsjettforslaget for neste år foreslår vi å videreføre dette høye nivået. Så må vi ha to tanker i hodet samtidig når vi skal håndtere disse utfordringene. Vi må avhjelpe akutt sult, og der er de humanitære aktørene som WFP helt sentrale. Men vi skal også bidra til å forebygge matkriser og sørge for at flere av de som i dag er avhengige av humanitær bistand, settes i stand til å fø seg selv. Og der styrker vi innsatsen betydelig. Om kort tid legger regjeringen fram en ny strategi for matsikkerhet i utviklingspolitikken. Og her vil vi kraftsamle våre virkemidler og ta tak i både de umiddelbare og de langsiktige utfordringene. Samtidig som vi skal gi nødhjelp i akutte sultkriser, må vi gå bort fra dagens situasjon der Afrika importerer mat for titalls milliarder dollar årlig. Kontinentet kan nemlig brødfø seg selv. Vi må bygge de lokale verdikjedene som gjør at afrikanske småbønder ikke bare kan øke sin matproduksjon, de må også få produktene sine til det lokale markedet. Og vi må bidra til økte inntekter til småskala matprodusenter, lokal jobbskaping i verdikjedene og tilgang til sunn mat for folk. Klimaendringene er en av hoveddriverne bak den svekkede matsikkerheten i verden. Vi vil legge om til mer klimarobust matproduksjon i utviklingsland, og vi lanserer snart et eget landbruk for utviklingsprogram i Kunnskapsbanken i Norad. Vi har også besluttet å minst tredoble innsatsen til klimatilpassing innen 2026, og dette er tett knyttet til matproduksjon. WFPs innsats i humanitære kriser er avgjørende. Derfor øker vi støtten neste år. Så langt i år har matvareprogrammet mottatt over 1 milliard kroner i kjernestøtte og øremerket støtte til landsituasjoner over det humanitære budsjettet. Også andre humanitære aktører er avgjørende for å behjelpe sult, inkludert FNs høykommissær for flyktninger, Den internasjonale Røde Kors-komiteen og norske organisasjoner. Det blir for snevert å felle en dom over regjeringens innsats for matsikkerhet basert på kjernestøtte til en organisasjon. Samlet sett leverer regjeringen en betydelig styrking av feltet. Takk, president. Jeg takker også statsråden for svaret. Regjeringen er i disse dager i gang med å forhandle frem flertall for sitt statsbudsjett med Sosialistisk Venstreparti. Disse forhandlingene foregår selvfølgelig ikke åpent, så det eneste vi andre har å forholde oss til er regjeringens budsjettforslag og Sosialistisk Venstrepartis alternative budsjett. Og her er det heller ikke noen forslag om å øke bevilgningene til FNs matvareprogram. Mener statsråden det ikke er nødvendig for Norge å øke bidrag til FNs matvareprogram? Statsråd Tvinnereim. FNs matvareprogram er uvurderlig i innsatsen for å forhindre den sultkrisen som vi nå ser utspille seg i store deler av verden, og særlig i Midtøsten og det afrikanske kontinent. Vi øker støtten til verdens matvareprogram med 30 millioner neste år, men jeg understreker at også andre aktører er viktige på dette området. Og så har jeg også lyst til å understreke, at også verdens matvareprogram er svært opptatt av at vi i større grad i fremtidig bistand klarer å bygge en bro fra deres humanitære innsats til den forebyggende innsatsen. Og
WFP selv gjør betydelige endringer i sin innretting av innsats for å sørge for å forebygge framtidige kriser bedre gjennom sin innsats. Og her er Norge en viktig samarbeidspartner, president. Schou. Takk, president. Sult må ses i sammenheng med andre globale utfordringer, og det må ses i sammenheng med handel, migrasjon og andre forhold som berører verden. Det er positivt at Norge nylig erklærte støtte til transport av korn til Afrikas Horn fra Ukraina. Er regjeringen åpen for ytterligere norsk deltakelse i slike fellestiltak? Statsråd Tvinnereim. President, jeg tror Norge og alle likesinnede land må være åpne for akutte bidrag, hvor vi også tenker litt alternativt for å avhjelpe den akutte situasjonen vi ser i store deler av verden. Det å få korn ut av lagre i Ukraina er viktig både for mottakere av dette kornet, men også for å sørge for at framtidige avlinger i Ukraina har et sted å lagres. Det er imidlertid ikke det langsiktige svaret på krisen vi står i. Vi må nå ha akutte tiltak, men det viktige er at vi forebygger framtidige kriser ved å også tenke langsiktig bistand til økt matsikkerhet og landbruksproduksjon i utviklingsland.